Vi har samlet 6 av Norges største sykkeltalenter på Austevoll utenfor Bergen. Vi skal bli bedre kjent med de som kan bli morgendagens helter. Ja, nå gleder jeg meg veldig til å møte 2 verdensmester, både Tor og Ørjan. Og jeg er helt sikker på at mye kan lære av Ørjan, som har vunnet Bock & Stor og verdensmester i kokkekunst. Et attribut à la Norvège! 20-15! Jeg har vært med 2 ganger. Første gang gikk det ikke så bra, da ble det 5. Og så prøvde vi en gang til. Så omstrukturerte vi litt. Og fikk inn Johan Kaggestad faktisk som mental trener. Men du sa du krevde 10.000 timer. Eller det jeg har trent i hvert fall da. Det er det du har trent, ja. Før jeg klarte å bli verdensmester. Fredrik Finnesand er fotballspilleren som på grunn av skade brukte sykkel som alternativ trening. Ble oppdaget via treningsappen Strava og syklet seg inn på det norske juniorlandslaget. Det som jeg kan dra med meg er egentlig den lagfølelsen. Og det å jobbe sammen som et lag i fotball, det tror jeg kan dra mye nytte av i sykling da. Jeg synes det er veldig kjekt å trene fordi jeg har lyst til å se hvor fort jeg kan sykle. Da. Jeg har alltid lyst til å sykle fortere. Jeg liker jo den følelsen når jeg tar meg helt ut. Det gjør det ekstra kjekt å trene og motiverer meg til mange flere økter. Jeg skjønner ikke det er mulig! I 2010 ble Thor Hushovd verdensmester. Ja, hvordan er det mulig, Thor? Hvordan er det mulig? Nei, jeg skjønner ikke faktisk. Men karrieren kunne vært over før den hadde begynt. Og så fikk jeg en kneskade da jeg var 19 år. Da hadde jeg bestemt meg for å legge opp. Så 19 år, ja. Så det kan jeg tenke på hvis det er litt motbakke. Og motbakke kommer. Men til syvende og siste er det jo bare hard jobbing og ville nok da, at det topplokket fungerer sammen med resten av fysikken. Så hvis du klarer å få de to til å fungere sammen og optimalt, da kan jeg få til store ting. Nå kan du avgjøre hvem som blir årets talent. Gå inn på tv2.no/tdf og avgi din stemme.